Hei, jeg heter Adelie, og jeg går på Globalt Fokus. Hei, jeg heter Kristiane, og jeg går på Globalt Fokus. Og ta flere sjanser og være mer ut av dem. Og jeg har fått en bedre verdensforståelse. Lærerik. Vi har vært på utplassering i Rwanda. Vi har også lært veldig mye om folkemordet og sett folk som har vært gjennom det. Veldig mye. Vi har vært i kyst i Mombasa, vært i slummen, vært på safari og vært på markeder. Matareslummen og alle de sterke inntrykkene vi fikk se. Jeg likte det veldig godt. Det var en fin måte å komme lærere i klassen på. Lærer ulike måter man kan leve bedre på og være mer miljøvennlig. Man slipper karakterpress, presset på å være best. Folkehøyskolen selv om det har vært et veldig bra år for meg.